President, jeg forstår skuffelsen fra flere av representantene fra SV når deres forslag til bibliotekpolitikk ikke blir vedtatt av denne salen, fordi den ikke har flertall. Nettopp fordi at regjeringspartiene har sin egen politikk på bibliotekene som man ønsker å videreføre. Jeg sa fra talerstolen i sted at vi akkurat hadde gått gjennom en treårig periode med en nasjonal bibliotekstrategi. Representant Zakariassen var her oppe og fortalte hvor fornøyd han var blitt med utviklingen i sitt lokale bibliotek. I merknadene til saken så har vi ramset opp flere bibliotek som vi er fornøyd med utviklingen under arbeidet med denne bibliotekstrategien. Nettopp fordi man har gitt dette ansvaret til Nasjonalbiblioteket og forvalte viktige og gode ordninger slik at landets biblioteker skal få tilgang til arenamidler slik at de kan utvikles til å bli kulturarenaen, til prosjektmidler slik at de kan utvikle og ha nye prosjekter i sine biblioteker som får inn flere besøkende. Dette har vært en pågående politikk i 3 år. Nå har vi sagt i statsbudsjettet for 19, statsbudsjettet som vi akkurat behandlet, ramme 3, at denne planen her skal revideres. Vi skal hente inn innspill fra sektoren om hvordan vi videre kan være med å utvikle biblioteksektoren. Og så er det allerede varslet i statsbudsjettet at man skal lage en ny bibliotekstrategi for de neste 3 årene. Altså så driver man allerede med bibliotekutvikling. Og hvis det er noen som er interessert i å vite mer om hva som skjer på bibliotekfeltet, så kan du gå inn på nettsida bibliotekutvikling.no. Der står det mye om hvordan man kan søke om midler til støtte for lokale bibliotek. Og det er også nettopp utløst 10 millioner til tiltak som skal være med på å bekjempe fattigdomstiltak for å skape arenaer som flere kan være inkludert i. Så det er jo ikke det at vi ikke, her i denne salen ikke ønsker å fortsette å være med og utvikle bibliotek. Det er fordi at vi har vedtatt en politikk på det, og vi har behandlet statsbudsjettet som sier hvordan vi skal gå frem videre med det her. Og det ønsker vi at skal fortsette å støtte opp under, og vi har full tillit til kulturministeren på dette området. Takk.